Den her 24 år gamle mannen er ute på fisketur i kajaken sin. Men det er ikke bare han som er ute etter fisk. Plutselig kommer det en gigantisk haj som prøver å stjele fisken. Haien svømmer så under kajaken. Oh my gosh! Oh my god! Mannen vant til slutt kampen om fisken, ifølge Camera One.